Denne uka så tenkte jeg at jeg skulle ha en liten ukesvlogg. Det vil si, jeg filmer litt forskjellige ting som skjer denne uka. I dag er det mandag. Det er egentlig en ganske bra mandag for å bli litt trøtt. Men jeg vil ikke alle det på en mandagsmorgen. Jeg kom akkurat hjem fra jobb. Jobbet bare til ett i dag. Så nå har jeg en hel dag foran meg hvor jeg ikke vet hva jeg skal gjøre. Men jeg tenkte å ta dere med på den uansett. Så får vi se hvordan denne ukesvloggen kommer til å ende. Bli med meg! At det skulle være litt effektiv i dag, men jeg havner her. Jeg kjenner at hodet mitt tundrer. Jeg tror ikke jeg er helt i form egentlig. Jeg holder sånn småslag siden lørdag, så jeg tror jeg tar det rolig i dag. Jeg begynner ikke på jobb før klokka er kvart over 10 i dag. Jeg er ferdig klokka 2. Formene er nå kjent på topp, kjenner jeg. Er dere her? Kanskje litt to. Nå ligger jeg egentlig bare og ser på litt YouTube-videoer. I dag så skal vi begynne på Do-it-yourself-prosjekt. Meg og Sander kommer til å lage sengegavn. Ja. Det var egentlig ganske sent. Jeg satt kamera på lading når jeg gikk på jobb i dag. Men jeg hadde glemt å stå i stikkontakten, så jeg har ikke hatt strøm for nå. Nå skal vi snart ut og hente paller og kjøpe litt maling og sånn, så jeg gleder meg til det. Og dere skal selvfølgelig få være med. Så venter vi bare på Sander. Nå har vi altså kjøpt maling til 550 kroner, liksom. Vi vet jo ikke hva vi holder på med da, men det... Nå skal gavlen bli fin her. Vi må ha en liten hål her. Gull, kontaktplast. Marble, kontaktplast. Gullspray. Det er da kjøpt på Trendhuset. Dere aner ikke. Jeg har brukt way too much money det siste, og det er ikke bra. Men vi må jo leve alle to. De var ikke så store da. Sær! Det er litt skittent her. Fy faen. Nå leier jeg av meg. I går så gikk dagen sånn. Plutselig så var det klokka 1:30 på kvelden og jeg la meg. Men det dagen gikk, det var egentlig bare jobb. Og så så jeg en fotballkamp. Og så var det bare å lage middag og legge seg egentlig. Dagen bare føyk. I dag, nå er klokka bare 1. Jeg har ikke gjort noe til noe egentlig. Jeg har redigert ferdig en film som kommer ut før denne, så om du vil se den, så er det en do-it-yourself-video hvor jeg gjør om et gammelt nattbord til et litt mer sånn eksklusivt nattbord, om du kan si det sånn. Resten av dagen, jeg vet faktisk ikke hva jeg skal gjøre i dag, det er jo Kristi Himmelfartsdag, så alt er vel stengt og litt sånn. Det er heller ikke fint. Hvis du ikke kan se det, så er det bare fullt av tåka. Så jeg kan egentlig ikke se noe. Nå tenker jeg egentlig bare å ta litt bilder til bloggen, og så skal jeg rydde rommet. Og så skal vi kanskje fortsette på
palleprosjektet vårt litt senere, så får vi se hva dagen bringer. Nå har jeg i hvert fall litt materiale til bloggen. Stå og... jobb og skal jobbe noen timer. Senere i kveld så har jeg ingen planer, så får se hva som skjer. Det er lørdag, det er dritfint vær, det er sol, det er kjempevarmt, jeg går på en kjole. Og nå tenkte vi at vi bare skulle finne en planke til prosjektet vårt. Vi trenger en planke. Og så skal vi grille litt senere, og ja, det blir en fin dag. Jeg sitter her i verdens beste outfit. Kosedress fra Nelly. Fargen er så fin. Planen videre for dagen er egentlig bare å redigere ferdig denne filmen før jeg skal filme litt av hva som er oppi der. Og så er det vel bare til å gjøre seg klar til en ny uke. Vi nærmer slutten på denne videoen, og jeg tenkte at siden dette blir på en måte en oppsummering av hele uka, hvorfor ikke bare kjøre på med denne ukens på denne videoen? Så her kommer det. Denne ukens opptur, det må helt klart være i går, når det var så sinnssykt fint vær. Det var skikkelig sommer i Haugesund. Vi gjorde bare masse gøy, kjørte båt, vi hadde sommerfest på taket, vi gikk i så lite klær, og altså, det løy ikke solgjør med humøret. Jeg tror det må bli det. Det har vært så mye fint denne uka, det var en skikkelig fin uke. Ja, nei. Jeg kan ikke si meg annet enn fornøyd. Så med det så har det ikke vært så mye nedturer denne uka. Jeg vet faktisk ikke hva jeg skal si på det. Hvis jeg skal si en ting, så må det helt seriøst være at jeg ikke kan male gavlen min ennå. Det høres jo helt sykt ut, men det er sånn, når jeg vil noe, så vil jeg gjøre det med en eneste gang. Og når jeg bare står der og venter på å tørke, altså han har brukt 5 dager på å tørke, dette her er sengegap-prosjektet vårt, og jeg kan ikke male det før det er tørt. Så det er sånn... det er skikkelig nedtur, for jeg hadde håpet jeg var ferdig med den i dag, liksom. Men jeg håper den er ferdig til neste helg. Denne ukens tanke... Jeg tror jeg bare jeg har satt veldig stor pris på alt som har skjedd denne uka. Vi har gjort så mye gøy. Altså, det har liksom vært... Det er helt vanlig hverdag, men det er sånn når det blir vår og sommer, så du kan gjøre så sinnssykt mye mer.
Det lyste ut det. Du, altså motivasjon, inspirasjon, alt er på topp. Og det er sånn... jeg setter så stor pris på sommeren, og jeg er så glad for at sommeren er her, og... Det skal bli så mye bra fremover. Denne ukens bilde, det må bli dette. Jeg er skikkelig fornøyd med det bildet. Elsket antrekket, følte meg rett og slett sexy i det. Og ja, bare digger hvordan dette bildet ble. Denne ukens sang. Jeg har lagt til masse ny musikk på spillelisten min. Men denne er sinnssykt en good feeling sang. Og denne, ja, jeg tror det må være det jeg har hørt mest på denne uka. Neste ukens to do's, det er å male denne her sengegammelen. Jeg skal redigere masse filmer til dere. Som sagt, masse inspirasjon og motivasjon. Og så skal jeg rett og slett bare nyte. Prøve å nyte livet mer. Ikke bare stresse og tenke på hva jeg må gjøre. Altså, jeg vil bare nyte. Gjør ting. Ikke tenk, ikke vente til helgen, liksom. Altså, rett og slett bare nyte. Nå håper jeg virkelig at dere har hatt en fin uke. At dere liker denne videoen. Fortsett å følge meg på sosiale medier. Da blir jeg superglad. Og hvis dere abonnerer på kanalen min, det jeg setter så stor pris på det. Og så lik denne videoen om dere vil ha mer ukeslogger, så snakkes vi nok ganske snart. Takk for denne gangen. Ha det bra.